Ja, det er rart med det. En er noe nervøs hver gang jeg sitter her. Jeg vet ikke litt, Jon Åge. Kjempeskummelt. Ja, det er litt skummelt. Skikkelig skummelt, ja. Velkommen til Sofaprat. Jeg så setter veldig stor pris på at du har lyst til å dele fra livet ditt, Jon Åge. For du har sagt at det på en måte ikke bare enkelt alt ditt. Nei, for meg så det sånn i dag at jeg kjenner meg nesten ikke igjen i min egen historie. Akkurat. Jon Åge, presenter deg kort. Hvem du? Jeg heter Jon Åge, gift med favorittpredikanten min, som dere får høre etterpå, Birgitte. Vi har ingen barn, flyttet jeg til Volda i januar 2020. Ja, pastor i Pinsekirka, men det sagt. Hvis jeg skal presentere deg, Jon Åge, utifra Facebook. Oi, ja, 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 ja. Da kan jeg si det at du er, vi kan få opp et lite samfunn, bilde her. Du er altså pastor 24-7. Jeg håper å planlegge noe med deg og sendte deg bare melding rett over midnatt en gang. Og du svarte, vet du, og er forskjellig. Så du er på hele tiden, 24-7. Så er du klokkeentusiast. Ja. Det ser vi her på bildet også. Du er en livsnyter, du og din fru. Vi prøver. Og du har et veldig godt blikk for det estetiske. Du er veldig god på å finne gode bilder og lage det fint rundt det. Men Jon Åge, sofapraten handler om livet og om trua. Du har en spesiell historie. Vi begynner rett og slett tilbake i tid. Barndommen din, fortell litt om det. Jeg er jo født i Orkdal i 66. Bodde sammen med mamma og pappa. De flyttet til Vigebukt i Romsdal. Eller Romsdal eller Møre. Ja, et eller annet. Og de var vel kanskje ikke så moden som foreldre, så de fikk meg, og så fikk de broren min 11 måneder etterpå. Så bestemor min og bestefar min dro nedover dit og tok med meg tilbake. For de fant ut at det var en god løsning. Og etter hvert så flyttet jo mamma, pappa og broren min også tilbake til Orkanger. Men du vokste opp med bestemora din? Jeg vokste opp med bestemor min og bestefar min, ja. Ja. Og så sier du noe hvor mye bestemora din betyr for deg? Ja, hun har gjennom barndom, ungdomstid og den tiden som ikke var så positiv og lys. Og helt til hun døde, så har hun betydd alt for meg. Du sa noe om at hun var den eneste trygghetspersonen din. Ja, hun var det. Når jeg var liten i barndom, så var det mye uro i heim og mye uro rundt mor og mamma og pappa. Så hun blir tryggheten da, og det er noe jeg tar med meg når jeg blir ungdom og begynner på en vandring som heller ikke er så positiv. Så skjer det noe når du er 9 år, du bor med bestemor, hun er den voksne trygghetspersonen din, så skjer det noe med bestemor? Ja, ikke sant. Bestemor hadde jo mistet sin yngste sønn i 75. Så dere her også mistet mannen sin rett etterpå. Dere her var etter hun hadde mistet begge to. Det var helt knust av sorg. Og jeg hadde et rom oppe på loftet, så jeg husker at jeg våkna i natt. Og en sånn snedig opplevelse. Jeg våkna av at veggen opp med meg var våt. Så tenkte jeg at det er jo ikke normalt. Så jeg gikk ned. Så var lyset på kjøkkenet. Det brukte det jo ikke å være. Bestemor min hadde soverommet nede da, sånn alt påvinnet for stua. Så går jeg gjennom kjøkken, og så går jeg inn på stua, og så ser jeg hun sitte der inne i alkoven og har kuttet pulsårene sine. Masse blod overalt. Får sjokk og tenker at jeg må få tak i tanta mi som bor på andre siden av gangen. Banker på til hun, men hun er, for å si det rett ut, sovna fordi hun var full, får vekka av til slutt, og for å gjøre historien kort så får vi nå ringt etter en ambulanse som kommer og henter henne.
Så jeg tror nok at hvis ikke jeg våkna, så har jeg ikke vært i livet. Bestemora di, hun fikk opphold på, hun fikk hjelp. Ja, hun fikk hjelp. Hun hadde jo en, ja, to-tre selvmordsforsøk. Jeg var jo nær alle gangene, for å si det sånn. Når du er 13 år, Jon Åge, skjer noe annet krevende i livet ditt? Jeg hadde jo bodd, som sagt, hos bestemor min siden jeg var 1,5 år, og når jeg er 13, så finner jo mamma og pappa ut at jeg skal skille lag. Og i en skilsmisse der da, så ender jeg opp med å bli med mor mi til Alta. Hun var fra Alta, så hun får foreldreretten. Jeg fikk jo lov å uttale meg da til dommer. Det var jo sånn at hvis du var over 12 år, så kunne du få lov til å snakke med dommer. Og jeg sa jo jeg ville bo hos pappa, for da visste jeg at jeg fikk bo hos bestemor. Men han var jo alkoholisert, så han fikk jo ikke noe foreldrerett. Dermed så måtte jeg bli med til Alta. Så det var det som skjedde når jeg var 13, og det var jo fryktelig trist. Det var en utrolig dårlig opplevelse. Og så sa du noe om at du søker spenning, og du ble flyttet til Alta mot din vilje. Så fortell. Ja, altså det var jo fullstendig mot min vilje, og jeg kjenner jo at det er et sånt opprør i meg også. Og det hører jo med til historien at, ja, det er riktig å si det sånn, at mor min kanskje ikke var så, var en så veldig god mor. Det var jo også i skilsmisseforhandlingene der snakk om foreldrerett i det store og hele. Men hun fikk jo da foreldreretten under oppsyn og litt sånn. Når vi kommer til Alta, så er det jo sånn at jeg begynner jo veldig fort å distansere meg og begynne med rus og kriminalitet allerede når jeg er 13, 14, 15 år. Du har nesten ikke vært på skole når du egentlig skulle gå på skole. Nei, jeg går halve syvende i Alta, og så var det stopp. Men jeg fikk veldig gode karakterer frem til da. Ja, du begynner å bli kriminell, du begynner å ruse deg. Så, og mor, hun bryr seg liksom? Nei, hun gjør nok ikke det. Og det var jo greit nok for min del da. Og det er jo litt sånn at når jeg er 15-16, så flytter jeg jo for meg selv. Da finner jeg en egen bolig, og etterpå så kan man jo lure på hvordan det er mulig at en 16-åring kan flytte for seg selv i en kommune innen et kommunalt apparat, men det var noe sånn. Når du er 18 år, da flytter du til Trondheim? Da flytter jeg til Trondheim. Der bor far? Ja. Ja, fortell. Hva skjer der da? Pappa bodde på Bakklandet. Du går over gamle bybro til høyre, den første gården der. Der hadde han en leilighet. Han hadde to lagerrom innenfor der, som jeg flyttet inn på da. Og pappa var jo alkoholisert, skikkelig alkoholisert, og det her var jo en leilighet som var sentralt beliggende i forhold til sentrum i Trondheim, og da kom det jo alle de glade fuglene dit, som satt ut og drakk det vanlig. Så det var den type hus, og jeg bor jo på andre siden av gangen, som sagt, i to rom, og er veldig fornøyd med det. Vi hadde aldri noen sånn far- og sønnforhold. Det ble det aldri heller. Men vi var gode kompiser til tider. Så fortsetter du dette her kriminelle livet ditt? Et rusliv? Ja, jeg gjør jo det. Og det er jo noe som ekskalere, og det gjorde de også på slutten av tida i Alta i forhold til dom og lignende. Fengselsdommer da? Ja, jeg fikk en fengselsdom når jeg var 18 år. Da fikk jeg en fengselsdom for utallig kriminalitet, vinningsforbrytelser, biltyveri. Jeg var arrestert i Danmark for smugling.
Går det bra det her? Det blir bedre. Ser dere. Men, Jan-Åge, du egentlig høyt på rangstigen, du, i dette kriminelle livet på en måte. Ja, altså så det er jo litt sprøtt å tenke på, men når jeg flyttet til Trondheim så hadde jeg et mål i livet, og det var å komme høyt på rangstigen. Og det går jeg også. Men så blir det mer og mer rus, og du begynner å bli sliten av. Ja, så det er jo et helt spesielt miljø, og jeg var jo høyt på rangstigen i forhold til kontakter og salg og slikt. Og det er jo et veldig sånn intenst liv, altså det... Jeg trivdes jo egentlig der jeg da, men det, jo, det tar jo på. Men du, tilbake til bestemor. Var hun kristen? Ja, hun var kristen og hadde blitt frelst når jeg var et par år gammel. Så var der du egentlig fikk presentert på en måte kristen tro gjennom henne? Ja, vi ba aftensbønn hver eneste natt, helt frem til jeg flyttet. Ja. Du, så flytter du til Orkanger etter hvert, der bestemor bor. Du skal, må vekk fra Trondheim for å få et litt annet miljø. Ja, det hadde blitt så intenst i Trondheim på alle tenkelige måter, også for meg selv, men sånn i forhold til øvrigheter og alt. At jeg kjente jeg bare måtte bort, da hadde jeg jo kommet på et tidspunkt i livet hvor jeg kjente at det her er jo ikke livet, på tross av at jeg trodde det. Og jeg trenger å komme meg bort, jeg trenger å hvile, det går ikke lenger, skal jeg fortsette sånn, så dør jeg tidlig, ikke sant, og så videre, og så videre. Og så flyttet jeg til Orkanger da, fordi at jeg hadde en bestemor som sagt, som oppsøkte meg i Trondheim og fortalte meg at hun ba for meg, og at jeg måtte flytte til Orkanger hjem til henne, og så videre. Og det er jo det jeg gjør, og det siste året, halvandet året jeg bor i Trondheim, så er jeg jo husløs. Jeg bor jo bare på gata. Travet rundt om natta, ventet på at jernbanestasjonen skulle åpne klokka 7. Så det gikk an å gå inn og varme deg, og du visste du ble kastet ut i løpet av 10 minutter kvarter. Og da var det bare en time til butikken begynte å åpne og sånt, ikke sant? Ja. Litt av et liv. Jan-Åge, 9. november 1997. Ja. I morgen så er det faktisk 25 år siden. Ja. Hva er det med den datoren der? Det var siste gangen jeg hadde gitt meg noen russmidler. Den dagen så tenker du at du skal ta en pause fra rus frem til nyttåret, og da skal du liksom starte på den igjen. Jeg hadde jo da som sagt flyttet til Orkanger og var veldig sliten, og så får jeg da en cirka 3 år på Orkanger hvor ting er utrolig intenst. Så intenst som det aldri hadde vært før, med tunge rusmidler og full fart og fullt kjør, for å si det sånn. Og så hadde jeg da i november, eller på høsten der etter ferien, mistet leiligheten min, og skal flytte ut av den kommunale boligen, og bestemor mi og tanta mi er med og vasker rundt, for det var jo ikke jeg i stand til. Jeg springer rundt i leiligheten og ser om jeg kan finne noe av det jeg brukte å ha i meg, som var gjemt bort. Så jeg skrudde opp alle stikkontakter i den leiligheten for å finne noe, og det gjorde jeg også. Og det jeg fant da, det hadde jeg jo i meg, og det var siste gangen jeg hadde i meg noe. Så kommer nyttåret. Ja. Kanskje du forteller hva som skjer der? Som du sier, så hadde jeg jo bestemt meg for å ta det med ro fram til nyttår, og komme til hektene igjen. Da var jeg rett og slett psykotisk, sliten, trøtt. Jeg veide halvparten av det jeg gjør nå. Og hadde egentlig mest lyst til å dø. Men jeg kjente at nå må jeg bare ta en pause, og så flytter jeg ned. Hvis det er leiligheten min, så flytter jeg ned til bestemor min. Så har jeg faktisk en periode fra 9. november 1996 fram til nyåret, hvor jeg ikke husker noen ting. Ingen abstinenser, ikke noe sånt. Jeg tenker at Gud var god og tok meg ut av tid på en måte. Det er i hvert fall min opplevelse, at det er på nyåret.
tidlig på nyåret tenke tanken at det var jo noe jeg skulle begynne på nytt igjen. Det var noe jeg skulle kontakte alle de gamle kontaktene mine og så videre for å begynne på nytt igjen. Og så kommer det en stemme til meg, klart og tydelig en visshet, som sier at skal ikke du prøve Jesus sportlig? I denne treårsperioden på Orkanger så har jeg gått på masse møter fordi at, i pinsemenigheten der, fordi at jeg hadde bestemor som ba meg med å komme på møter, og jeg hadde ikke hjertet til å si nei bestandig. Så jeg hadde gått på veldig mye møter, og vært fremme til forbønn og blitt bedt for, og jeg hadde opplevd, virkelig opplevd Guds kraft, og kjent Gud på livet, men jeg var alt for bundet i det livet som jeg levde. Men så kommer da den stemmen som sier at skal ikke du prøve Jesus sportlig? Og så hører jeg på en måte meg selv svare. Ja, det skal jeg. Og så sier den stemmen også noe da etterpå, som kanskje er litt sånn rart teologisk, hvis man skal tenke på det. Fordi den sier, fordi det du prøver på, det du prøver ordentlig på, det får du jo til. Og jeg hører meg selv si, ja, det gjør jeg. Så det var... Den dagen er det egentlig du sier at du blir kristen, altså du tenker et valg, du blir frelst, så vi kaller det. Ja, hvis jeg skal henge min frelsesopplevelse på en knag, eller feste det på et tidspunkt, så er det da. Så kjenner du også at du er døpere. Ja, altså, jeg visste jo at man i den sammenhengen hvor jeg hadde gått på møter og døpte seg som troende. Men for meg så var jo ikke dåp et spørsmål eller noe annet. Det var ikke noe lengsel etter noe dåp. Det var ingen forståelse av noe dåp i den grad man skulle la seg bli døpt på sin tro, for å si det sånn. Så, men jeg kjente bare så sterkt at jeg måtte la meg bli døpt. Men hadde ikke du noen rusbehov, noen abstinenser? Nei, altså når jeg på nyåret tenker den tanken at nå skal jeg begynne på, og jeg får den frelsesopplevelsen, og du har tida fra 9. november til nyåret, så har jeg aldri, etter det har jeg aldri hatt noe sug etter noe som helst. Aldri noen abstinenser, aldri noen lengsel etter å prøve, egentlig aldri noen store fristelser heller i forhold til å, ruse meg. Momentant fri, som det kalles. Ja. I Norge, du er frelst og døpt, og du er fri fra rusbehov, du har ingen abstinenser. Så sa du det, så spesielt da, så begynner problemet, eller veien med å bli et menneske igjen. Ja, jeg sier jo gjerne det, og spesielt hvis jeg møter noen som kanskje har vært borti det som jeg har vært borti, eller er der. Så sier jeg altså, det er jo ikke noe problem å bli fri, fordi at Jesus er jo mektig nok til å sette deg fri. Men problemet er jo å bli menneske igjen. Det er jo det som er utfordringen. Ja, du er full av angst, full av menneskefrykt. Sommeren litt etterpå fikk du være på evangeliesenter. Der er egentlig et plass du kommer hvis du skal bli fri fra stoff. Du var fri fra stoff, men rett og slett for å være der i et godt miljø, et trygt miljø. Mm. Sommer 97 så hadde jeg vært løst og fri og frelst i et halvårstid. Og menigheten hadde jo da ferie, som mange mindre menigheter har, fra tidlig i juni og ut til midten av august, ikke sant? Og de som var ledere i menigheten fant ut at ikke det var godt for meg å gå alene uten noe fellesskap, så en av de lederne kjente jo da han som var bestyrer på Granlien Evangeliesenter, det ligger i Mjøsa på Helgøya. Så jeg fikk lov å komme dit. Så jeg kommer jo ned dit litt sånn, her er gutten som har blitt fri, og så har han ikke vært på senter. Og så møter jeg Gud så sterkt der. Så det oppholdet var livsforvandlende. Ja. Så er det mange ting som skal bearbeides i sjels- og følelsesliv, og du går veien sammen med Gud, og du får samtaler med psykiatrisk sykepleier. Og... Mm. Så begynner du... Du vil nå gjøre bidra i samfunnet igjen også, for du er på en måte per def uføretrygghet. Ja. Når jeg ble frelst, så tenkte jeg jo at det
som er veien videre nå, det er jo å få uføretrygd. For jeg så det jo ikke for meg noe annet. Og jeg har sikkert fått kastet uføretrygd etter meg, tenker jeg. Men når jeg kommer på Evangeliesenteret, noe av det som var virkelig fascinerende, og noe som betyr mye for meg den dag i dag, det er at jeg får lov til å møte en Gud som tar meg med inn i prosessene i eget liv. Altså man kan sitte der og be om bønnesvar, og vi tror jo på bønnesvar, og Gud møter deg og gir bønnesvar. Men samtidig så tror jeg på en Gud som inviterer oss inn i prosessene, hvis vi våger å bli med inn i prosessene. Og det ble den store opplevelsen for min del, og har vært en styrke siden. Og det er jo noe av det som, noe av den reisen som begynner på Evangeliesenteret da. Og når jeg kommer hjem etter den sommeren på Evangeliesenteret, så opplever jeg liksom at Gud forteller meg at jeg må ut i samfunnet. Så da går jeg på arbeidskontoret og melder meg til tjeneste. Kommer på nattføringsbedrift på Orkanger. Jeg skal dra dere videre. Du går fast i pinsemenigheten i Orkanger. Ja. Du blir med i eldsteråd, altså i et lederråd. Du blir pastor etter hvert. Du treffer Birgitte. Mm. Den kona du hadde bedt om, rett og slett helt konkret, at hun var et stort bønnesvar for deg. Ja, altså når jeg er nyfreds, så ber jeg om to ting i denne rekkefølgen. At Gud må gi meg en kone som aldri har vært borti noe som jeg har vært borti, og som er mye mer forankret i kristen tro enn meg. Så ba jeg om å få førerkortet mitt tilbake. Og det fikk du. Og det fikk jeg. Så er du veldig aktiv. Du er faktisk pastor i to menigheter samtidig i 12 år. Ja. Du er hardt arbeidende, så møter du begge etter mange år. Mm. Ja, altså jeg ble jo innsatt som pastor på Orkanger i 2004. Jeg har egentlig kanskje hatt hovedansvaret allerede et år eller to. Og i 2008 så får vi en forespørsel fra Klæbu, og så flytter vi til Klæbu, og fra 2008 og fram til Volda, så er vi jo, har vi jo to menigheter. Mm. Og så møter du som sagt veggen. Da blir det rett og slett helt mørkt. Ja, i rundt 2017 så havner jeg i en depresjon, møter veggen, skal i hvert fall veldig kraftig i veggen. Og alt er mørkt og trist. Jeg er i den situasjonen at jeg ikke opplever at jeg klarer å be, jeg klarer ikke å åpne Bibelen min. Innimellom klarer jeg å sukke Jesus, Jesus, Jesus. Men det er så mørkt i livet mitt som jeg egentlig aldri har hatt det før, på tross av det livet jeg hadde levd før. Og du hadde tanke om å gjøre det slutt? Ja, altså jeg har det jo sånn i et års tid, så begynner du å løsne etter et lite år. Og etter et lite år så sier jo Birgitte til meg at jeg er redd for å ikke finne meg her i livet når jeg kommer hjem. Og så kan jeg si til henne at ja, men det du sier nå, det er jo reelt. Men jeg er ikke der lenger nå, jeg har kommet over det. Og tidligere da, så har jeg funnet meg selv i å tenke tanken at hvis jeg gjør det slutt nå, så forstår alle hvor vondt jeg har det. Det var helt sånn konkret, den tanken. Hvis jeg gjør det slutt nå, så forstår alle hvor vondt jeg har det. Og det tror jeg handler om at mennesker som befinner seg i det ytterste mørket, ønsker å bli sett og bli forstått, oppdaget. Og jeg var der. Jeg hadde masse kontakter, masse kjente pastorkollegaer. Jeg holdt på med nettverk, Vels bibelskole, holdt på å plante ny menighet før vi kom til Volda og alt sånt. Men allikevel så kjente jeg meg akkurat da så ensom som jeg aldri har gjort. Mye mer ensom da enn når jeg gikk rundt gata i Trondheim og ventet på jernbanestasjonen skulle ha åpnet. Du er ikke der nå, Jon Åge. Nei, jeg er ikke der. Nei. Hva skjedde? Kort fortalt. Kort fortalt. Jeg går jo sykemeldt et års tid og opplever på slutten av det året kanskje, for å si det sånn,
Selv om det både er tid før og etter, men kort fortalt så opplever jeg at det begynner å løsne da. Trappen ned sykemelding, begynner å virke i menighet igjen. Det er ting som skjer som gjør at jeg må det. Jeg kunne kanskje gått sykemeldt lenger, men burde kanskje det også, men gjør ikke det. Og oppleve at jeg opplever at Gud begynner blant annet å tale til meg om noe nytt og dypere. Og noe nytt var jo greit, fordi vi holdt jo på å gjøre nye ting hele tiden, og starte en cellegruppe der, og noen virksomheter her, og ja, det var høyt og lavt. Vi hadde veldig høyt tempo, alt for høyt tempo, det var jo derfor man havna dit, tenker jeg. Men så var det dette her med noe dypere, fordi at jeg kjenner at det vokser fram en lengsel i meg, som jeg egentlig kan datere tilbake før jeg fikk den depresjonen, eller i begynnelsen der, at Gud har noe dypere. Så jeg kjenner at jeg blir trekket imot det å kunne søke Gud i stillhet. Det å senke tempo og skuldre og finne enda dypere mening med Guds livet mitt. Så du kjører på en måte noe godt ut av dine vanskelige situasjoner? Det gjør det, og jeg husker at jeg, på slutten av når det begynner å snur, så tenker jeg, oi, hva kan jeg lære ut av dette her? For jeg har alltid vært opptatt av å lære noe ut av det. Som sagt, være aktiv i prosesser. At Gud tar oss mye aktivt inn i prosesser i sjelslivet vårt. Altså, vi har jo en sjel. Vi er jo komplisert. Og jeg var veldig komplisert, og jeg er sikkert det fortsatt. For dere får spørre Birgitte etterpå. Men i hvert fall så kjente jeg at det var noen prosesser der, og liksom, hva kan jeg lære ut av dette her? Og da skjønte jeg at det var i ferd med å snu. Da jeg tenkte litt logisk. Så skal ikke vi si så veldig mye om det, vi skal avslutte Stadion Norge, men dere får et kall til om å komme til Volda. Dere reiser hit på besøk, og du kjenner veldig sterkt at her skal dere begynne. Ja. Og flytte. Og bli pastorpar. Og det er vi veldig takknemlige for. Ja, vi gjorde det. Vi satt oss i bilen i en junidag i 2019 og kjørte til Volda. Møtte lederrådet, snakket med dem, var ute og spiste. På romvisning i kirka, kommer inn i kirkesalen. Midt i kirkesalen så ser jeg fram mot plattform. Så kjenner jeg at jeg kommer det en sånn gudsnærvær. Kjenner jeg at jeg begynner å grine. Så står Arve Dupenatt med meg, og så forklarer han hvordan denne veggen har blitt til, og hvordan den så ut før. Og så tenker jeg, nå, Jon Åge, må du skjerpe deg, du kan ikke grine nå. Så det var en sånn sterk gudsnærvær, og da visste jeg egentlig at jeg visste, men vi var så forankret i Trøndelag, at det satt inne, så jeg fortalte det her når vi kjører oppover til Birgitte, og så sier jeg til henne, det her må være Gud, han må komme på banen. Men hun hadde jo allerede flyttet i et år, ikke sant? Hun elsker sin møre med en gang hun også, altså. Ja, og så er hun litt mer oppegående enn meg. Jon Åge, du har en sterk historie, og mange sår og opplevelser, og det er så fantastisk. Når jeg har pratet med deg en gang før, og nå også, bare når du forteller det du gjør, så er det bare, jeg kan ikke fatte å skjønne at du var den du forteller. Egentlig ikke heller. Nei, men det er fordi at det er så, på en måte blitt så fremmed, ikke fordi at det har gått 25 år bare. At det liksom bare har gått de her årene, men man forandrer seg, og den forandringen som jeg opplever, så når jeg snakker om dette her, og det er jo noe jeg ikke gjør til vanlig, så når jeg ble spurt, så tenkte jeg, skal jeg gjøre dette her? Og jeg hadde egentlig ikke lyst til helt at, men så opplever jeg at Gud sier ja, og det er han som bestemmer. Så, ja. Ja, helt fantastisk å se at Gud kan forandre et liv og reise deg opp fra det du har opplevd. Jo, noe helt til slutt. Er du bitter over fortida di? Nei. Ikke det hele tatt. Hva kjenner du på når du tenker på fortida di? Jeg kjenner jeg glad for det som skal komme, som ligger foran. Og for meg så er det sånn at det er tilbakelagt kapittel. Men selvfølgelig er man jo et produkt av levd liv, på godt og mindre godt. Det vil man jo alltid være som menneske.
Og det er jo fortsatt slik at jeg kan møte fortiden min på en måte. Jeg vil jo gjøre det når jeg kommer hjem etterpå nå. Men altså, jeg har ikke noe forhold til det på den måten, så det er på en måte som å se en stumfilm fra 30-årene eller noe sånt når jeg snakker om livet mitt. Ja. Men det er klart at det er jo en del av livet. Og det vet jeg du kan bruke og har brukt til å hjelpe andre med. Det du har opplevd. Mm. Ja, så jeg tenker jo noe av det jeg virkelig ønsker både i liv og i tjeneste også. Mm. Det er jo å hjelpe andre mennesker, det er å kunne se andre mennesker og få lov til å hjelpe andre mennesker på en eller annen måte i et eller annet. Og jeg tror ikke at min fortid er nødvendigvis noe som er... Ja, altså det er noe som... Jeg har opplevd det ofte, at det har vært hjelp da, for andre, og at jeg kunne ha fått lov til å strekke meg ut imot andre, og kanskje andre har også møtt lettere på grunn av historie og opplevelse. Tusen takk, Jon Åge, for at du deler fra livet ditt. Yes.